En obduksjon avslører den bizarre spredningen av dette mystiske viruset, og får Jim til å komme med en overraskende tilståelse i den fjerde episoden av spenningsserien The Strain etter pausen. Om en drøy time, Arnold Schwarzenegger i sci-fi-klassikeren The Terminator. Presenteres av BetSafe. In it, do in it. Og D-Juice. D-Juice for oss som elsker mobilen. I put my heart and chest into this company. I'm here to get what's mine. We finna go to war. New York 2007, Winston Hotel. 2. februar knuses Jacob Shaws hjerte. Han møter prinsessen av Bulbul. Hun bestiller en club sandwich, en Caesar-salat og en cola. Men evig kjærlighet forblir bare en drøm for Jacob. Hennes avskjedsbrev nevner bare den vakre tapeten. Hvis bare Jacob hadde tatt en nærmere titt på tapeten. Hvordan vet vi dette? Fordi vi vet alt om hoteller. Hotel Trivago. Velger du 4G-bredbånd fra NetCom, får du raskt 4G-nett, slik at hele familien kan streame, surfe og spille samtidig. Det krever ingen installasjon, og du tar det enkelt med deg til for eksempel hytta. Et abonnement, internett flere steder. Og nå har vi også dekningsgaranti. Prøv en måned, var du ikke fornøyd, så får du pengene tilbake. Kjøp i en av våre butikker, eller på netcom.no. Nå begynner ferien, og dette har jeg gledet meg til lenge. Men det er mye å huske på. Mobiltelefon, pass, flybillett. Takk. Så er det en ting som ikke er så viktig lenger, og det er å slå dataroaminga. Takk. Det var mer stress før. Etter at jeg byttet til OneCall, så har det blitt billigere for meg å bruke mobilen i utlandet. Så nå bruker jeg mobildata. Og sender meldinger helt uten å bekymre meg, for jeg skyhøy mobilregning når jeg kommer hjem. For bekymringer, det gir det ikke jeg bruker tid på når jeg på ferie. Hei! Åh, så godt å se deg! Nå lanserer vi EU-pakka, og i sommer spanderer vi den første EU-pakka på alle kundene våre. Frihet er å oppleve, å se verden, å gjøre det man elsker. Frihet er tid. Velg Lensway på en rask og enkel vei til bra syn. Kjøp 4 pakker linser og få et par solbriller fra Polaroid på kjøpet. Misforstår meg rett. Selv om vi sier nei til tunnel, så er det ikke noe å si av denne. Det er bare vas. Nok er nok. Det var ikke dette forfedrene våre kjempet for når de slo seg ned her. Vi har jo ikke engang fått 4G-dekning. Nå må vi stå opp. Vi må stå sammen. Store og små. Fattige. Tore. Og rike. Vi må få dekning i denne dalen. Tore. Hva er det? Vi har samlet oss for lengst, vi. Og hele bygden engasjerte seg jo på internett. Og nå har vi fått splittet nytt 4G-nett fra Telenor. Det er så bra. Ja. Vi bygger ut ekstra 4G, og du kan være med å bestemme hvor. Bli med på vivilha4g.no. Opplev forskjellen med Telenor.
Löjtnanter och kaptener kom där och där. Kolla, bohus och bäringsfär. Kolla, med packning och gevär. Kolla, där fick vi göra höger och så vänster om. Det er få gode grunner til ikke å pante. Likevel forsvinner over 150 millioner flasker og bokser hvert år. Pant alt, det har en verdi. Infinitum. En obduksjon avslører spredningen av dette mystiske viruset nå I den fjerde episoden av The Strain. Schwarzenegger-uka fortsetter så med sci-fi-klassikeren The Terminator 10:30.